Vi skal snakke om tiden fra 1965 til 1980. Om velferdsstat, skole, 68-erne og likestilling. Velferdsstaten. Veksten i økonomien på 1950-tallet gjorde at staten fikk mer penger. Altså, folk fikk jobb, særlig mennene da, fikk jobb. De betalte skatt, og da fikk staten mer penger. I tillegg så kunne jo Norge selge en del varer på grunn av industrien. Norge ble en velferdsstat. Velferdsstaten gjorde at man får mange goder. Det ble gratis sykehus og gratis utdanning. I tillegg så fikk man hjelp til uføre og arbeidsledige. Uføre, det er de som er syke, så syke at de ikke kan jobbe. Så de som ikke kunne jobbe, eller de som var arbeidsledige, de fikk penger fra staten. Det som vi i dag kaller for NAV. Når det gjelder skole, så var det også en forandring på denne tiden. Fra 1959 så ble det lovpålagt med 9-årig skole. Det ble skrevet i loven at det skulle være lik rett til utdanning. Altså at alle som ønsker å ha karakterer til det, skal ha muligheten til å ta høyere utdanning. Og nytt var også at unge som ville studere kunne få lån og stipend. Det gjorde at høyere utdanning ikke lenger bare var for folk med penger. Min bestefar, han var en ung mann på denne tiden. Ja, han var ung når det var krig i Norge. Og han sluttet på skolen etter 6. klasse fordi familien hans var fattige, og han måtte begynne å jobbe sånn at han kunne tjene penger til familien. Min far, han er født etter dette. Han er født i 1957. Og på den tiden, selv om hans far jobbet og tjente ikke så veldig mye, moren hans var hjemme, så hadde han mulighet til å ta lang utdanning, fordi han kunne få lån og stipend fra Lånekassa. Så det kaller vi jo for et stort hopp. Og vi skal se her hva som skjedde på universitetene. For det er en gruppe, eller en generasjon, som vi kaller for 68-erne. I årene etter krigen så var det mange som fikk barn. Det var en baby boom. Det kom mange barn etter krigen. Og mange av de barna som ble født etter krigen tok høyere utdanning. De barna har man kalt for 68-erne fordi de var ungdommer i 1968. Og det ble en utdanningseksplosjon. Fordi nå hadde de muligheten for lån og stipend, så hadde de muligheten til å ta utdannelse. Faktisk så kan vi se det ganske tydelig på denne grafen, hvor man fram til 1960 så har det vært ganske få studenter på høyere utdanning i Norge. Og tallene står i, står i 1000, så når det står 30 så betyr det 30 000. Så fra 1960, hvor det er ganske lavt, så ser vi at det stiger veldig bratt. Og så er det ganske interessant, for hvis vi ser på 1990, så ser vi at rett før 1990, eller 1985 kanskje, så krysser det. Altså, der begynner kvinner å ta, det er flere kvinner enn menn som tar høyere utdanning, og sånn er det fortsatt i dag. 68-erne, altså de som var barn som ble født etter krigen, og som var ungdommer på 1960- og 1970-tallet, de mente noe annet enn sine foreldre. 68-erne var kritiske til måten samfunnet utviklet seg på. De mente at de voksne var altfor opptatt av ting, av ny vaskemaskin, nytt kjøleskap, ny bil. 68-erne, de var opptatt av miljøvern og likestilling. Etter hvert skulle de også begynne å protestere mot Vietnamkrigen, som USA hadde mot Vietnam, og som var en av de første veldokumenterte krigene. Og dette gjorde at 68-erne gjorde et ungdomsopprør. De var uenige i hvordan ting var. 68-erne ønsket likestilling. For etter krigen så var det sånn at de
Kvinnene som var gift, de var ofte husmødre, altså at de jobbet hjemme. De oppdro barna, og de stelte huset. Det var mannen som var utenfor huset og tjente penger. På 1960- og 1970-tallet så begynte kvinner å ta arbeid utenfor hjemmet, og det kaller vi for kvinnefrigjøring. Flere kvinner begynte å studere, og etter hvert begynte kvinnene å kreve likestilling med mannen i samfunnet. I 1978 så kommer likestillingsloven, en lov som forbyr diskriminering mellom kjønnene.